Du har sikkert hørt sitatet «Gud er kjærlighet». Det er egentlig det viktigste i hele troen vår. Gud er kjærlighet. Og det er også hele grunnen til at han skapte oss. At han er kjærlighet. Vi pleier å si at Gud skapte verden ut av ingenting. Men hva betyr det egentlig? Jo, det betyr ut av sin egen kjærlighet. Han skapte oss, deg og meg, for å dele sin kjærlighet med oss. Det er en helt fantastisk god nyhet som vi kan ta med oss.